Da skal vi se på oppgave 2.2a. Og oppgaven her handler om å finne ligninger i XY-planet av en sirkel med radius 1. Vi kaller gjerne radiusen for store R er lik 1 her. Vi skal da skrive ligninger på formen AXY er lik 0, hvor AXY er da et algebraisk uttrykk. For å finne ligninger for en sirkel, så må vi ta oss en tur på internett. Da er vi her inne, og vi skal finne ligninger for en sirkel i Origo, når vi har gitt et XY-koordinatsystem. Det vi gjør er at vi åpner en browser, og så søker vi på for eksempel sirkelligning. Trykker Enter, og velger som regel så er Wikipedia en god plass å starte. Her inne på Wikipedia om en sirkel så ser vi at hvis vi ser innholdet her, så er det da nummer 3, ligning for en sirkel. Vi starter med å lese, og her står det da, i et kartesisk koordinatsystem XY, og det er akkurat det vi er ute etter, så er ligning for en sirkel med sentrum i AB og radius R gitt ved den uttrykket her. Det vi skal finne er dersom sentrum er i Origo. Litt lenger ned her så står det da, med sentrum i Origo. 0,0 blir formelen for sirkelen x i annen pluss y i annen lik r i annen, hvor r er radius. Det er akkurat det vi trenger, så da tar vi med oss denne ligningen videre i oppgaven. Da fant vi at ligningen for en sirkel med radius r i Origo er gitt ved x i annen pluss y i annen lik r i annen. Men vi vet at radiusen vår, den er lik 1. Så da kan vi si at dette er da ekvivalent med x i annen pluss y i annen er lik 1 i annen. Men 1 i annen er 1. Nå er vi nesten ferdige, men vi må passe på at vi skal ha 0 på høyre side her. Så vi trekker fra 1 på venstre og høyre side, og så får vi da x i annen pluss y i annen minus 1 er lik 0. Og dette er også ekvivalent. Så hele dette uttrykket her, det er da AXY. Det algebraiske uttrykket som på en måte definerer sirkelen i planet.